Hva sier lekkasjene fra regjeringen om den kampen som nå står om forsvaret? Forsvarsministeren sitter klar for å svare i Politisk kvarter. Hun møter Arbeiderpartiets leder i forsvarskomiteen, og i sendingen spør vi også om Statoil kan ha rett når de sier at det er bra for klimaet å utvinne olje i Lofoten. Denne veka har Klassekampen hatt lekkasjer fra regjeringens behandling av langtidsplanen for forsvaret. Den sentrale påstanden er at selv om statsråden i sterke ordelag advarer om konsekvenser for forsvarsevnen, så fikk hun 41 milliarder mindre til langtidsplanen enn hun ba om. I dag skriver avisa at regjeringsdokument viser at den store kostnadsauken først skal komme etter 2017. Ine Eriksen Søreide, forsvarsminister. Hvordan opplever du selv disse lekkasjene? Ja, for det første så forutsetter jeg jo at den debatten vi nå har dreier seg om den langtidsplanen som faktisk er lagt frem, og det budsjettet som kommer i oktober. Det er det Stortinget har til behandling, og det er det alle forholder seg til. Men så har vi jo sett at det nesten har blitt et mønster at i forbindelse med regjeringens viktige møter eller partilandsmøter eller andre sammenhenger, så kommer det planta lekkasjer med det åpenbare formål å forsøke å manipulere demokratiske prosesser. Det har ikke lyktes til nå, og det kommer selvfølgelig ikke til å lykkes i fremtiden heller. Hvem manipulerer? Det har ikke jeg noe bilde av. Vi bare konstaterer at det er lekkasjer og spekulasjoner. Det er for så vidt ikke nytt for denne type store prosesser. Det har det alltid vært. Men det er nå, sånn som vi ser det, tydelige forsøk på å manipulere demokratiske prosesser. Det bør alle ansvarlige politikere være opptatt av, at ikke skal ha noen virkning, og det har det heller ikke hatt. Hvordan kan det påvirke prosessene? Nei, det har jo ikke påvirket prosessene. Og det overhovedet ikke. Nei, og det er jo det viktige poenget her, at regjeringen diskuterer ting over lang tid er helt normalt for denne type store prosesser. Det har selvfølgelig regjeringen gjort i dybde og bredde, også når det gjelder langtidsplan for forsvaret. Det skulle bare mangle. Dette er noe regjeringen som helhet er opptatt av. Men det jeg mener er det viktige, er å diskutere den langtidsplanen som faktisk er lagt frem, de konklusjonene regjeringen har trukket, det budsjettet som kommer i oktober, og bakgrunnen for hvorfor det er nødvendig å gjøre endringer. Og jeg må jo si, og jeg må trekke litt på smilebåndet når jeg hører programlederens introduksjon til det, fordi jeg har veldig vanskelig for å forstå at det kan være et problem at vi nå legger på 165 milliarder i forsvaret i et 20-årsperspektiv. Men forsvaret taper vel noe på at regjeringen har satt av 41 milliarder mindre enn du mente var nødvendig? Nei, det er der resonemanget svikter, fordi vi setter altså av 7,2 milliarder mer til forsvaret bare i den neste fireårsperiode, i tillegg til en samlet tilleggsbevilgning på kampfly på over 16 milliarder kroner. Hvis vi sammenligner med de to foregående langtidsplanene, så lå det der i underkant av 1,4 milliarder til fordeling på 8 hele år. Det er en historisk satsing som vi er nødt til å kombinere med nødvendig modernisering og reform, fordi vi har en ny sikkerhetspolitisk situasjon, vi har et nytt trusselbilde, vi har ny teknologi som tas i bruk, og vi har et langvarig etterslep som vi må ta inn igjen. Og jeg har advart lenge før jeg ble statsråd, da jeg satt i Annikens posisjon som leder av Utenriks- og Forsvarskomiteen, om at hvis vi ikke gjør nødvendige grep, hvis vi ikke får en bevilgningsøkning og modernisering og reform, så kommer forsvarsevnen til å fortsette å gå ned. Og det er jo nettopp det regjeringen gjør noe med i den langtidsplanen som ligger på bordet nå. Da har du introdusert Anniken Huitfeldt fra Arbeiderpartiet, leder i Utenriks- og Forsvarskomiteen på Stortinget. Du sa til Dagsavisen i går at situasjonen nå gjør at det kan bli vanskelig å få til et forsvarspolitisk forlik. Hvorfor det? Fordi at jeg deler forsvarsministerens hovedgrep i det forslaget til langtidsplanen som er lagt frem. Med et nytt trusselbilde, med en uforutsigbar nabo, med terrorberedskap, med behov for ny teknologi. Og det krever mer penger til forsvaret i året som kommer. Men det minst imponerende av alle som er opptatt av forsvar, det er store omfattende planer og visjoner for fremtiden. Det som er imponerende, og det som står seg, det er penger i budsjettet. Disse lekkasjene er sikkert en del av en større helhet, så derfor skal ikke jeg si at dette beskriver virkeligheten. Men en del av disse lekkasjene viser i hvert fall den kritikken som forsvarsministeren har møtt, med at her skyves de viktigste utgiftene fram i tid. Og ikke minst, dette er jo en langtidsplan for forsvaret som forsvarsministeren aldri har brukt så lang tid på som nå, siden 1990, men som kun omfatter 2/3 av forsvaret, nemlig sjøforsvaret og luftforsvaret. Og så kommer hæren i annen omgang.
Så derfor så jeg bekymret for denne planen, at det skyves på viktige avgjørelser, og det jo ikke første gang. Høyre har jo en lang historie for å si at de vil bevelge mye penger til forsvar, men ikke levere i det enkelte budsjett. Og det jo mye av den samme øvelsen forsvarsministeren kommer med her. Hun sier at det har vært en rekordstor økning i inneværende år, men det stort sett kampflypenger også, som hun har skjedd. Men også er poenget i dagens oppslag i Klassekampen i dag, at regninger blir skjøvet på til langt ut i perioden. Det har vel Huitfeldt rett i? Nei, det har ikke Huitfeldt rett i. Det jeg er glad for å høre Huitfeldt si, er at hun er enig i hovedgrepene som presenteres i planen, for det er det viktige i denne sammenheng. Vi er nødt til å gjøre reformer og modernisering, som er helt nødvendig. Men er langtidsplanen skapt for å utsette regninger? Nei, og nå skal jeg komme til det, hvis programlederen lar meg få snakke ferdig. Det vi gjør er å legge til grunn en opptrappingsplan som tar det viktigste først. Allerede i budsjettet i 2017 så kommer det betydelige midler til drift til å ta igjen et langvarig og stort vedlikeholdsetterslep. Vi setter av penger til å bygge opp beredskapsbeholdninger, og vi gjør det som skal til for å få det vi har til å fungere, altså bygge grunnmuren. Så begynner vi med aktivitetsøkninger, og så begynner vi med investeringer. Og det er en logisk opptrapping, fordi det har ingen hensikt å begynne med investeringer og undergrave driftssituasjonen, for eksempel i Hæren. Okay. Men vi tar det med Anniken Huitfeldt da. Det er vel en logisk økonomisk tankegang, eller mener du at regjeringen skyver på rekninger av taktiske politiske grunner? Det er i hvert fall noe helt annet som forsvarsministeren sa den gangen hun satt i opposisjon. For den gangen så sa hun 600 millioner ekstra i året. Det har ikke kommet. Hun ba med råd fra en ekspertgruppe. Hun sa 2 milliarder ekstra neste år. Det har hun heller ikke fulgt. Så hvis dere hører nøye på hva forsvarsministeren sier, så er det opptrapping. Og Hæren, la meg få snakke ferdig, og Hæren, det kommer etter 2018. Slik at her så legger hun fram en plan som er stor og omfattende. Det kommer en ekstra regning til Hæren senere. Så høres det flott ut med store planer. Men Stortinget må være sikker på en ting. Det er at pengene kommer allerede i 2017. Hvis ikke er denne planen lite imponerende. Men her er det jo veldig mange feil. Ja, i opposisjon så sa vi at vi trengte 500-600 millioner mer i året. Det har vi også levert. Vi har brukt 1 milliard mer enn det hennes regjering, som hun satt i, satt av i 2015 og 2016 til langtidsplanen, og det var helt nødvendig. Så har ekspertgruppa, forsvarssjefen og flere andre gitt innspill til hva som skal skje fra 2017. Og la meg ta det med Hæren, for jeg synes det er et veldig viktig poeng. Det har aldri vært satt av og investert og planlagt så mye i Hæren som det kommer til å bli i den neste fireårsperioden og perioden etter. Men du har jo ikke planen klar for Hæren i langtidsplanen. Men hør. Vi kommer i neste fireårsperiode, 2017-2020, til å investere mer enn 5 milliarder kroner i Hæren, i nye CV-90, i nye soldatsystemer og i nye lastevogner, blant annet. Vi kommer til å bedre driftssituasjonen, vedlikeholdssituasjonen, beredskapsbeholdningen, sånn at Hæren kan fungere. Vi kommer til å bygge opp et jegerkompani på GSV i Finnmark, som også er en viktig satsing i nord. Og på toppen av det så ligger det i de planene vi har lagt fram, 25 milliarder kroner i investeringsmidler til Hæren fra 2019 til 2028. Det er viktig, men vi må sikre oss at vi bruker de pengene på best mulig måte, så vi har en sterk og relevant landmakt. Huitfeldt, til slutt, når situasjonen er som det er nå, så må du i alle fall som leder i Forsvarskomiteen sørge for at Stortinget får et bredt samlet forlik hvis en skal ha tro på langsiktig finansiering. Ja, absolutt. Og det er det behov for. Og det er behov for å styrke forsvar, men hovedproblemet til forsvarsministeren er at hun peker bakover når hun skal analysere hva som er galt med forsvaret, fremover, veldig langt fremover, når det gjelder hvem som skal løse det. Men forsvarsministeren må snart slutte bare å utrede og levere på sin egen bakke. Jeg peker på 2017. Forsvarsministeren skal videre til budsjettkonferanse, der det blir bestemt. Takk for debatten.